Ford en kar. Gjør de? Ja. Yes. Let's work. Yo, Jay. Pardon me. You know I'm not good with apologies. You know I'm not good with apologies. You know you the sun in the morning, my cousin. Nå er vi på slutningsbordet. Let's get a big applause for Gary Vaynerchuk! Thank you, Oslo. I love you back, bro. It's always good when you bring your brother to a talk. I believe a lot of the things that are happening on the mobile device, and most importantly, the attention of the end consumer, is not debatable. We are going to have a little conversation, and then you guys can already start thinking about all the cool questions you're gonna ask. Did you see The Big Short, the movie The Big Short? Yeah. That's what's happening in the advertising world. Everybody's in on it. The companies are fucking getting fucked. They're gonna lose. The biggest media companies are getting bigger and bigger and bigger and more profitable, that's why it's happening. I assume you think education is a good idea, but do you see any value for degrees? I do see value for degrees in the short and medium term if people have a very specific job they want and that organization requires a degree to get it. If you want to be a consultant at Bain & McKinsey in the next 24 to 36 months, I still believe that they care about where you went to college. However, and you can hold on to the mic because I think we might have a good conversation here. A big applause. Thank you. Thank you. Dere har alle sett Marius og Kristoffer før. Jeg synes at de var ganske gærne når de fortalte om at de skulle fylle Colosseum i forbindelse med konferanse, og det har jo de overbeviselig klart. Og så kom de til meg på et par uker siden og sa at Colosseum var ingenting, det var bare en liten test. For de har tenkt å ta ting til virkelig neste nivå neste år. Så jeg synes vi skal gi dem en super applaus, og så gleder jeg til å høre mer om hva OB-forum har planer med 2018. Stor applaus! Nå er det en halvtime til crowdfunding-kampanjen vår skal lanseres. Ja. Det har ikke vært noen vlogg. Nei. Bare jobba. Ja. Og da, hvordan funker den crowdfunding-kampanjen? Gjennom en tjeneste som heter Sparka. Der er det et prospekt som ligger med all den nødvendige informasjon. Så kan man gjennom den siden ta kontakt med oss. Vi spør om 3 millioner kroner frem mot kommersialisering. Med 3 millioner kroner så klarer vi å bygge opp kritisk brukermasse. Vi klarer å få ferdig produkter gjennom beta 2.0, gjennom pilotkunder med MVP targeting, som kommersialiseringsløsninger. Og vi kommer til å være helt på mållinja for å kommersialisere. Det er først nå det blir et eget selskap. Vi skiller det ut fra Grønn Jobb. Ja. Samtidig så er det mye som skjer på Grønn Jobb. Det er også en grunn til at vi ikke har vlogget oss med det siste. Vi holder på med en samlokaliseringsprosess, ettersom vi har 4 kontorer som skal samles til ett, og det er et helvete å finne riktige kontorer. Og vi holder på å ansette en del folk inn i på en måte administrasjon, eller ikke administrasjon, en type kundekoordinering, oppfølging av kunder, pass på at alle kunder er fornøyde til enhver tid. Et eget team som skal være sentralt i hele virksomheten. Vi skal bygge opp en intern markedsføringsavdeling, som vi kanskje kommer til å spille både over Jubb og over Grønn Jobb, litt der behovet er og litt hvor kompetansen trengs. Vi skal i gang med et utviklingsprosjekt fra januar som skal gjøre at vi bygger alle løsningene våre på nytt igjen, som gjør at vi har en ca. 8-10 utviklere totalt fra med januar. Hvor er det det skjer her på huset? 9. så er det. Nå møtes vi 9. I'm her dad was a successful guy and traveled a lot, so it doesn't feel, you know, a lot of time. Skal vi inn her? Her står det navnskilt og greier, jo. Det er navnskilt, ja. Si fra første mann, da, og så finner vi navnet våre. Hei, sitter jeg. Hvor sitter du? Ja, her. First of all, I would say I'm one of your biggest fans in Norway. In terms of practical, like, execution, I'm literally doing a lot of stuff. Always had a thing with dollars, but the new CB on CD. Hop ahead to 14, started really getting challenged. That's when I first figured out how to fuck with checks and balance.
16 hours working up at Perkins, 20 hours weekly trying to give my service just to Hello. How are you feeling? It was a good night, but I'm on 4 hours of sleep in 3 days, so... That's hardcore. I had to run out of here and go to Copenhagen, and fly to Moscow, and then LA, and then Australia, so it's going to be a long 10 days, but I'm super fired up to be here this morning. And I'm ready to do this. That's great. Like, I've gotten way more famous in the last year on the back of tripling down on everything I'm saying just to show people I love value. I love giving the 5149, jab, jab, jab. I love giving. Facebook is no different than a piano. If you don't know how to play it, it's not going to give you anything. Nå gjør dere det! Det gjør det dritbra, skikkelig gøy, 15 år. Det er noe som er han som er... Det er oh god. Oh god. Oh god. I wasn't made to always win.